Hei! Du møter Njål. Hver bidig dag står Njål og lurer på hvordan han skal få ned ølglassene fra øverste hylle på kjøkkenet. Og han er ikke alene. Dagens kjøkkenløsninger blir stadig mer moderne og fancy. Men hva med brukervennligheten? Vi mener å ha funnet løsningen. Et roterende hyllesystem som skal gjøre det lettere å få tilgang til alle hyllene. Dette et system som skal baseres på allerede eksisterende teknologi, som man blant annet kan finne i offshore-næringen. Vi ønsker å lette tilgangen til alle hyllene. Dette skal skje ved at man først trekker ut den nederste hyllen, så skyver den oppover. Da vil hyllen over inntil den nederste posisjonen, og man får lettere tilgang til alle hyllene. Ideen tok utgangspunkt i små folk som Njål, men det skulle fort vise seg at den relevant for så mange flere. Ideen vil lette manøvreringen på kjøkkenet for de aller fleste. Den vil fjerne risikoen for spektakulære stunt i håp om den øverste hyllen, og skader hjemme vil bli betraktelig redusert. Vi foretok en markedsundersøkelse, og tilbakemeldingen var utelukkende positive. Dette er en god indikator på at her er det mulig å tjene penger. Created using Powtoon.